Hei og velkommen til min kanal, Oksi kan litt om alt. Oksi veldig glad i hagearbeid og veldig glad å dyrke. Og i dag Oksi og hennes assistent Rudik skal vise hvordan Oksi dyrker agurkene. Min assistent Rudik må sjekke alle plantene, at alt gjort riktig. Hvis du liker video, sette like under video. Flere hagetips og plantetips finner du på kanalen min, Oksi kan litt om alt. Abonner på kanalen min og bli inspirert!